Skuespiller Jon Nyutstumo er premiereklar med sin siste forestilling etter 50 år på scena. Tema er demens, med en nydelig titel på stykket, «Før jeg glemmer at jeg elsker deg, jeg elsker deg». Så det er et kjærlighetsstykke på mange måter, dette her. Om å ta vare på hverandre og være... For det er de pårørende som ofte lider i den sykdommen her. Altså, de som er syke, de skjønner ofte ikke det da, på en måte. De kan leve sin egen verden, mens de gjør mye rart da, som de pårørende må passe på. Er du god til å ta avsked med noen du er glad i det? Nei, det er ikke det altså. Det er. Men jeg har ikke tatt sånn avsked med noen heldigvis enda, men jeg kjenner jo jeg både kolleger og venner som har vært borte dette her. Og som forteller om hvordan det er da, hvordan det har vært. Og det er forskjellig. Det er forskjellige former, og det er ikke to like tilfeller. En hver avsked har vel sin egen historie? Ja, der skal du liksom oppsummere hva du har opplevd sammen da. Jeg håper jeg slipper unna de greiene der, for å si det sånn. Jeg vet ikke om det blir for personlig, eller kanskje til og med privat. Men søstra di, Anne, ja. Hun døde jo alt for tidlig. Hun var skuespiller som deg. Ja. Og det savnet og den sorgen som du hadde etter at hun døde, er det noe som har, ja, ikke gjort det lettere, men gjort det for at du forstår situasjonen bedre for dem som sitter? Ja, så jeg har faktisk tenkt litt på akkurat det der med, i forbindelse med det stykket her da. At det er jo en som du er veldig glad i som dør ifra deg. Og det er mange paralleller der altså. Ja, og jeg tenkte mye på Anne, jeg tenker på Anne fortsatt, jeg. Det er så mange år etterpå. Så plutselig dukker hun opp, hvorfor er ikke hun her nå? Hun pleier å komme her på sånne anledninger. Så for meg så er ikke hun helt borte. Selv om ja, det er mange år siden hun døde. Men har du tatt med deg noe av den sorgen og det savnet inn i den rollen som du spiller nå? Ja, jeg tror det er i og med at jeg tenker på det når jeg står her. Så det ligner jo veldig, du mister en du er glad i. Og det har jeg gjort også. Som ung kjørte Jon både buss og lastebil i Oslo. Men så havnet han i teatermiljø og startet på sin 50 år lange tur på scenen med Tramteatret og Teater Innlandet som de viktigste stoppestedene. Det er langt sprang da, fra lastebilsjåfør til scenen. Ja, det er det, men så har du samtidig med deg litt erfaring fra livet da. Og det er jo mange politikere som kunne ha trengt da, og vært i en vanlig jobb. Og ikke bare åke rett inn på tinget etter skolen. Det er mange som har gjort. Så, nei, jeg tror at nytt av det, da, du har erfaring fra arbeidslivet og møte helt vanlige folk. Husker du første gang du sto på scenen? Ja, jeg husker jo hvor jeg begynte for så vidt. Det var jo som teppetrekker på Gjøvik. Mm-hmm. Jeg var 19 år gammel. Året før som hva for noe sa du? Teppetrekker. Jeg dro teppet til russen året før meg, på kinoen på Gjøvik. Året etter spilte jeg Harald i den store barndoppen av Oskar Bråten. Mm-hmm. Det hadde vi som russerevy da. Vi var det første som ikke hadde russerevy, tror jeg. Vi hadde et helt vanlig stykke. Det var der jeg begynte, men jeg liker å si at jeg begynte som teppetrekker. Ja. Akkurat. Sittende fast på dass. Idiot! Ja, vi gjorde jo det. Du kan ikke si det her da, vet du. Det er slik sikkert mange husker Jon. Og så kan du jo lure på hvorfor Ronny, skurk og idiot, var med på å gjøre Tramteatret legendariske. Ja, da vil jeg si som Erik Pirstorff, en kritiker, streng fyr, i Dagbladet den gangen, som hadde etter vårt første stykke, så var det dobbeltside i Dagbladet. Nytt liv i norsk politisk satire fra Erik Pirstorff. Du er det. Det var den starten vi trengte. Ja. Og så sa vi selv vi ville
Ja, så på den svake part sin side, og vi ville forandre samfunnet med teater, vi. Ja. Ja, for dere hadde jo til og med det i formålsparagrafen til teateret. Ja, ja, ja. Kamp mot imperialismen og undertrykking og alt det der. Vi var jo venstre radikale, så det holdt, da. Men ja, sett i ettertid, da, hadde dere noen politisk innvirkning på samfunnet? Vi greide i hvert fall å lage en del rabalder. Gjorde det? Ja, ja, særlig med det stykket som heter «Det går alltid et korstog», som var om kristendommen og kristendommens historie, da. Mm-hmm. Og det har vært gjort mye litt grusomt i kristendommens navn opp igjennom, altså. Og der jeg blasfemi anmeldt to ganger. Jeg ble trua på livet på scenekanten i Trondheim, husker jeg. Oi. Og i Kristiansand så var vi på FVN-en, avisa, hver dag i uke, for da spilte vi i Kristiansand. Og det var på trappa på teatret her, så sto det alltid noen kristne grupper og sang sanger om at ikke gå og se på dette her. Vi ba dem gratis inn, men det ville ikke det. Vi ville ikke se det selv. Ingen hadde sett det. Men det betyr vel at politikken og det politiske synet dere hadde betydde mer enn karrieren, for det kunne vel da, rett og slett ha stoppet opp? Ja, men der var vi såpass geniale at vi skjønte at vi måtte underholde folk, da. At det nytta ikke å få folk på vår side å stå der og skrike kommunistiske slagord. Så det var vår store styrke, tror jeg, at vi lagde humor og underholdning ut av et seriøst budskap. Hva betydde tida i Tramteatret for deg som skuespiller? Nei, det var jo en ganske bra start, da. For alle visste hvem vi var. Mm. Og jeg tror jeg har fått mye jobber på grunn av det etterpå, for eksempel. Ja, her, for eksempel. Begynte i Hedmark Teater i 1991. Så det var verdt det, egentlig, å gå rundt og bli kalt idiot i beste sendetid på NRK? Ja, ja, ja. Og det er ikke slutt med det, må du tro. Det er ikke det? Enda det, hvis jeg går på pub her på Hamar. Særlig litt eldre folk, da. Synes det er gøy å kalle meg idiot. Det er helt... Og hvor har du gjort av Gjøkere? Det er det de spør om. Hvor har du gjort av Gjøkere? Og så idiot. Akkurat. De tror de er så originale. Hvordan, hva synes du om det, da? Å bli kalt idiot den dag i dag? Ja, men nei, de sier det jo bare for å anerkjenne at det var gøy. Mm. Så jeg er ikke fornærmet for det, altså. Du får ikke noen forespørsler da, om å opptre som Ronny i dag? Jo, det er ikke mange år siden jeg har fått det. Ikke det? Nei. Jeg ringte fra sånn hjem oppå her. Og lurte om jeg kunne komme og underholde litt, da. Så ta med, ja, hvor lenge da? Nei, en dag. Skulle ikke få noe for det. Skulle få noe rundstøkker. Skal jeg ta på meg Ronny og styr og gå og underholde på huset her? Og du stilte opp? Nei, det gjorde jeg ikke. Det er en måte på. Er det det? Folk tror at rørleggeren jobber gratis, ikke sant? Mm. Nei, det gjør han ikke, altså. Men du kan spørre skuespilleren, for han gjør det liksom. Nei, det er ikke sånn lenger. Turnébussen vår, for eksempel. Ja. Den i Tramteatret, den het Butt, B-U-D-T. Og den, jeg kjørte jo da. Og den parkerte med vilje utenfor et parkeringforbudsskilt i Mo i Rana. Og så leste vi Rana-posten, eller hva det heter for noe oppi der, dagen etter. Og da hadde vi tatt bildet av bussen som sto ved forbudsskiltet. Så sto det, navnet på bussen sto opp i denne ruta foran her da. Butt sto det. Og det synes jeg var så morsomt i parkeringsvaktene, så jeg slapp bot. Parkering for Butt, det sto jo der. Det sto jo at det var parkering for Butt. Bussen het Butt, så det var greit. Det har jo lært meg opp igjennom da, at du må stole på det du står og gjør. Altså du må være den tøffeste i salen. Der sitter alle, jeg kaller dem ikke sauer, men der sitter de som ikke kan så mye som jeg kan. På min måte. Og jeg står støtt. Jeg vakler ikke det jeg gjør.
hvis jeg ikke skal spille en sånn rolle, men jeg står støtt, og jeg er den tøffeste der. Jeg har 25 000 i ryggen, og kommer inn til sjefen. Vi har ikke sjans, vet du. Så må jeg tenke litt sånn. Det er alt for mange skuespillere, synes jeg, som ser i gulvet. Eller som prøver å lage noen fakter for å liksom være skuespiller. Jeg er kunstner, ikke sant? Så legger de på masse dildal. For å liksom vise at de er ordentlige skuespillere. Det hjelper ikke det. Du ser hvem som mener ting, og hvem som ikke gjør det. Som publikummer. Du kan ikke lure øynene. Nei. Det blir avslørt. Så det er noen som er veldig god til å juge, da. Nevner ikke navn? Nei, nevner ikke navn. Jeg var med en sånn informasjonsfilm for helsedirektoratet en gang, om sånn narkomane på legekontor, mm-hmm. som gikk berserk der, og så, ja, en sånn film da. Informasjonsfilm. Og så hadde de sendt et klipp på Dagsrevyen, for den filmen. Og samme kvelden da jeg kom hjem da, i gården der jeg bodde, så sto naboen min sto klar. Hun bodde i etasjen under, en litt eldre dame. Jeg vet nok hva du driver med. Da hadde jeg sett det innslaget på TV-en. At jeg var en sånn narkoman som drev og knuste legekontorer. Men så, folk tror det. Ja, ja, ja. Det hadde jeg sett på TV-en. Ja. Lest i avisa. Da må det ha skjedd. Og jeg har jo sittet på scenen etter 60 forestillinger og plutselig ikke kunne replikken min. Jeg skulle være sånn dommer i kontrapunkt. Altså, vi hadde vårt eget kontrapunkt. Det var ikke musikk, men det var oljeulykker. Folk skulle gjette hvilken ulykke det var. Vi hørte noe rabalder. Og da var jeg dommeren. Jeg skulle bare si, Domaren sier at svaret er feil. Eller rett. Mm. Det var min eneste. Han var finsk, han dommeren. Og der satt jeg, husker jeg en gang. Kom ikke på hva jeg skulle si. Og jeg satt lenge. Satt et kvarter og bare så på disse her som holdt på. Hva faen var det jeg skulle si? Og det var ikke noe suflører enn sånn, vet du. Nei, det hadde vi ikke. Det var ikke sjans. Men så kom vi til det stedet da. Og jeg hadde gitt opp. Så kom vi til det stedet, så bare ramlet det ut av kjeften på meg. Dommerens eger. Ja, det var det, ja. Det må være en forferdelig opplevelse. Ja, det var ikke noe gøy, altså. Og det, sånne ting har skjedd flere ganger, egentlig, at selv om du har spilt en million ganger, så kan du plutselig få sånne dager hvor jeg er borte. Svarte hørt. Veldig rart. Vil du bli med i menneten i de grogrønne majnetten når det våres, når det våres. Og så har du skrevet og satt opp stykker selv på Hedmark Teater. Ja. En hyllest til Vidar Sandbeck. Ja, det var en svær musikal det, på, ja. Fra 96, når livet danser. Hva slags forhold hadde du til Vidar Sandbeck da? Nei, han var jo en av de første bøkene jeg leste, fordi at farmen hadde jo han i hylla si. Oppå Tynset, han var ikke Vidar Sandbeck, han er jo fra nede i Åsta, nede i der. Mm. Men han var jo forfatter da, på 50-tallet, og skrev bøker. Og siden har jeg vært litt fascinert av han, og musikken ikke minst, altså visene hans. Han har laget hundrevis av viser. Skikkelig multikunstner. Han spilte fele. Ja. Han spilte fele, og han spikket figurer som spilte fele. Mm. Så han var multikunstner. Og ja, nei, det var jo var jeg som foreslo at vi måtte lage noe med Vidar Sandbeck. For nå er det er laget så mye med Prøysen og sånn. Har du spilt Prøysen noen gang? Nei. Jo, jeg satt opp Tross i taklampa, det er Prøysen. Ja, akkurat. Åpningen av det første Prøysen-huset. Ja. Dronningen var satt på første rad. Det var ikke dårlig. Det var ikke dårlig. Nei, det er bra. Lars-Erik Holte spilte han Hjalmar, gutten der. Ja, ja. Det er lenge siden, 30 år siden og sånn.
Jeg tenkte jeg skulle ta deg i det at du aldri har spilt noe med Preussen. Nei, i så fall ville det vært kretsrekord, for det holder med litt kulturelle ambisjoner i Innlandet har jo satt opp noe med Preussen, eller spilt noe med Preussen. Ja. Men jeg klarte ikke å ta det på det. Nei, altså. Du gjorde ikke det, Gitt. Nei. Men så er det, det er veldig mange som du sier, som har hatt med Preussen å gjøre, men det har vært lite, altså Vidar Sandbeck skrev ikke noe teaterstykker, men han hadde veldig sans for gode replikker. Mm. Så i bøkene hans så finner du lange sekvenser som er replikker direkte, som er veldig bra. Og det var det jeg tenkte på. Fader, dette må vi kunne lage en historie om. Og dessuten så ja, har ikke Vidar Sandbeck blitt dratt fram i en sånn sammenheng før. Det har vært noen sånn lokale kabarer og sånn, men ikke noe ordentlig stort. Og så var det en ting til. Det har gått et sånt rykte på Østland om at Preussen og Sandbeck var, liksom var litt rivaler og uvenner og sånn. Mm. Det var de ikke. De var på besøk til hverandre og utvekslet ideer, og var ikke noe finskap mellom dem i det hele tatt. Ja. Mm. Fordi det er jo liksom på litt forskjellige måter, men de var enige om at de var gode hver for seg. Mm. Så fikk gjort, jeg prøvde å gjøre mye for å slå hørt på den myten der da, om at det var så veldig altså alle var uvenn med Preussen, fordi han var den mest kjente på Hedmarken liksom. Men sånn er det ikke. Klarte du det da, å slå hørt på den myten? Ja, jeg synes det. Ja. Jon har vært med i seersuksessen på TV Norge neste sommer i omlag 100 episoder, og han blir fortsatt med der. Noen spillefilmer har han også fått med seg. Jeg husker jeg spilte russisk krigsfang i en film, et liten Ida. En sånn krigsfilm da. Mm. Jeg måtte snedde meg på håret, husker jeg, skamklippes. Ja. Så jeg gikk hele sommeren med lua nede på her. Og ingen skulle se at jeg hadde skamklippet. Men han er ikke i tvil om hva han trives best med. Skal jeg være helt ærlig, så er det ikke noe som slår teater, live teater. Mm. Det er det beste altså. Ja. Med et levende publikum, ja. Som responderer forskjellig, men de er der. Mm. De er på TV-en, så er det bare et kamera. Men jeg tenker på det, altså, du har ikke gjort det lett for deg selv da, ved å sette opp et sånt stykke som avslutning. 1 time og 20 minutter, eller hva det er for noe? Nei, det ble ikke så lenge. Snakke fortere. Vi kutter ut av tullet. Ja, men drøy time da. Ja. Ja. Helt alene på scenen, ingen å støtte deg til. Nei. Nei. Dette er selvpining. Ja, det er det, for så vidt. Det kanskje er litt sånn selvpiner. Sånn, ja, nei, jeg vet ikke. Jeg har, for det første har jeg gjort mye monologer. Sånne timesgreier. Både om Hamsun og Sandbeck og Skjæråsen og masse sånne personer da. Mm. Så jeg er vant med det for så vidt da, men det som er spesielt er at jeg hadde lyst til å avslutte med noe som var litt seriøst, for det er mange som forbinder meg med ja, sånne lettbente roller. Ronny er jo bare tull, ikke sant? Oddvar er jo også en tulling i neste sommer, altså det er veldig lett. Men jeg har lyst til at folk skal få se litt annen side av meg til slutt da. At jeg faktisk kan gjøre en sånn seriøs ting ordentlig. Ja, føler du det at du ikke har fått vist alt du kan? Ja, det er mye tilfeldigheter, og jeg har jo, du kan si, jeg har ikke jobbet så mye for å utvikle meg sånn i en annen retning. Jeg har sklidd med der jeg har vært nå. De siste 30 årene er jo Enok Teater og Teater Innlandet, og der, nå skal vi gjøre det, ja vel, nå skal vi gjøre det, ja vel. Hallo, jeg er med. Så det er litt tilfeldig sånn da. Selv om jeg ikke er formelt utdannet, så har jeg vært på kurs i utlandet og greier, vet du. Så var det, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja da, så det Så ta ikke den. Nei, så ta ikke den, nei. Men jeg synes det viktigste er å praktisere hele tiden. Og det har jeg gjort, altså. Praktisert hele tiden. Og fått input fra dyktige folk hele veien. Og det er ganske mange år, da.
til sammen, så jeg har jo litt erfaring. 50 år til sammen? Ja, noe sånt. Nå går det mot slutten, som sagt. Ja, nå går det bare... Herfra er det bare nedover. Ja. Premieren er utsolgt, og du skal ha flere forestillinger på Hamar før du legger ut på en turné. Ja. Det blir spennende. Det blir spennende. Ja. Og der, den er ikke tilfeldig, den turnéen. Å nei? Nei da, for på Tynset, som du kjenner til, der skal vi ha turnépremiere. Såpass, ja. Ja da. Og på Gjøvik, der skal vi ha turnéavslutning. Så ringen er på en måte sluttet da, i min karriere. Ja, det er den da. Som begynte på Gjøvik, og vi slutter nå på Tynset. Ja, og etter at... Turnéen er over, og siste forestillingen på Hamar i Kulturhuset her er slutt, så er det vel bare å synke i sofaen og vente på abstinensen? Ja, først er det julebord. Ikke julebord, ja. Det er julebord siste dagen jeg spiller. Her ja, er det julebord etterpå. Det blir kjedelig. Det tror jeg ikke blir kjedelig, men kanskje blir litt kjedelig å våkne dagen etter, som du sier. For jeg får garantert abstinens, altså. Gjør det, ja. Ja, det tror jeg gjør. For jeg alltid begynner på nytt, dagen etter at vi er ferdig med det ene, så begynner på det andre. Mm. Sånn har det alltid vært. Men sånn er det ikke nå, da. Nei, du får begynne å kjøre lastebil, da. Ja, eller lage en ny frigruppe. Ja. Frem til at det er to. Kanskje. Ja. Du kunne trenge det, for det er jo ingen som driver med tilsvarende det vi drev med den gangen. Dette kom fra hjertet, så dette har du tenkt på. Ja, dette kunne jeg godt, ikke fram til at vi to, men jeg kunne godt tenkt meg å ta for meg det som skjer i dagens samfunn. Da. Det er veldig lett å lage en nidvis om strømpriser og sånn, for eksempel. Mm. Det er jo noe som opprører folk. Vi har krig, vi har... ja... Alt er dyrt, maten er dyr. Klart det skulle vært noen som var ute og kommenterte det. Og masse sånne ting som trenger en radikal teatergruppe til å kommentere, det synes jeg er rart ikke noen gjør det. Det har ikke vært noen etter oss som har jobbet sånn. Neida, det er et interessant liv. Men blir ikke rik av det, nei. Å si det sånn da, men jeg ville ikke valgt noe annet hvis jeg fikk velge om igjen. Jeg har hatt det mye moro, altså.